Det er jo å bli så god som mulig. Håper å være med til EM. Oi, det tror jeg slutten av 2009-sesongen med Røa. Da tok vi seriegull, vant cupen og avanserte i Champions League. Hedda Strand-Garsjø. Marit Fjane. Det vet jeg egentlig ikke. Jeg begynte bare litt i barnehagen, og så ble det bare sånn. Nei. United. Nei, jeg tror jo at vi vinner. Så tipper jeg at Stabæk og Arne Bjørnar blir tøffe. Nei, den har jo vært litt rotete, som noen kanskje har fått med seg. Det virker som om laget i bra slag, og den har vært grei for min del, med litt sånn avbrudd, men jeg har fått trent godt. Avaldsnes tror jeg vil overraske uansett hvordan det går. Folk spente, så det blir spennende. Nei, jeg tror de kan kjempe om medalje. Kommer helt klart til å følge med hvis jeg ikke skal være med selv, som jeg håper jeg skal.